ungene sto der og knerta og høg fra februar til desember. Et år så måtte vi bygge på huset for å få plass til alle juleveien. Etterpå så takka vi med luva i neven og boka nesten nakken og ledd for den femøringen som vi fikk for arbeidet. Vi var ikke så kravstore før. Og det var gildt å komme på butikken med en så stor peng i neven. Butikkmannen reiv av en papirpose og fylte den med brøstsukker og epler og karameller. Kamferkluter til å ha på brøstet når vi var forkjøla. Sjokolade, 2-3 brusflasker. Ja, ikke litersflasker da, må du tro. Vi var fornøyd med så lite før. La han et par julenek på toppen av posen, så var det ekstra gildt. Det var ikke måte på om man kunne få fra femøring før. Det var mye mer stas med juleforberedelsene på skolen her når jeg var liten. Nå vil de helst kløppe engler og korver av papir, som med farga. Nei, vi høgg våre egne julekort med. Alle hadde med seg en steinhelle hjemme, og så satt vi der og høgg i en julehelsing av vår. Det var det yngste runealfabetet vi brukte på min tid. Det kunne hende at postmannen ikke var ferdig med å dele ut korta før i mai. Men så bruka de sykkel, da, postmennene før. Ikke bil, sånn som nå. Veit ikke nå. Nå for tida er det mange som vasker seg hver eneste dag. Men jeg var ikke så kravstore før. Vi gledde oss med julebadet, med. Men så var det noe stas òg når mamma fylte den store trestampen og satte den midt på stuegulvet. Vi ungene hoppa oppi med en gang, og mens vi satt der og plaska, så kom mamma og pappa oppi. Og et par gamle tanter som bodde hos oss. Ja, var det uår, så hendte det at vi inviterte noen fattige naboer òg. Ja, og så blakken, da. Det var viktig å være god med dyra før, når det var jul. Og du kan tru at vi ungene kosa oss når blakken kom opp i stampen. Etterpå så støpte vi julelys av fettet som fløt på vannet. Nå skal det helst være juletre nå. Det hadde vi ikke råd til før. Så det blei til at vi pynta stålampa. Med kuler og korver og glitter og flagg og stjerner i toppen. Og så tok vi den i nevene mens vi gikk rundt og sang julesanger. Størst stas var det når kirkeklokkene ringte jula inn. Da henta far julegrisen og hengte dombjelle på den. Og så kjørte vi til kirka. Etterpå så kjørte vi hjem igjen og slakta den. Så var det å sitte og kose seg utover kvelden. Juledrammen hørte med. Men vi ungene måtte ikke få for mye. Det var viktig. Bare ei flaske hver. Men så var vi fornøyd med så mye mindre før. Ikke sånn som nå.